Og fra 12 færa vi atter til fotbollt, og nu lodakast i omfjåringsfinalenar og i Løgmanssteypið av Skronni. Og velkommen, Karl Wittfeldt, formøver i Kappingarnevntene. Og velkommen, Elspeth, til så døtteren, Kjær. Karl, og vi færa, Adria, kan du lukke og fortelle oss hver li og gis nere i Botland? Ja, som vi vet, tross om senest, så finner vi noen jaunar og spennende lister. Og de som i Botland, det til UIF, Wuchinger og B8-trys. Ebestreimer, B6-trys og AB. Og FC Høyvig er første delt, og en annen liste er ikke lektor til han med FC Sora i Skala. Han er lektor til han 21 hesen. Ja, men skal vi til Trian? Så tar vi FC Høyvig som får hjemme vel. Vi måtte på 6-3-2. Her en lokal oppgjør. Ja, det må man si. Så da vinneren av FC Sorøy og Skala, som får hjemme vel. Og til måtte er på streme. Så da UIF som får hjemme vel. Og i måte blir 8, tror jeg. Så her er 8 en, ja. For en, ja, en lokal oppgjøring. Så da Wuchinger som får hjemme vel. Det så vinner en fra fjøring. Ja. Og i måte AB. Og Karl, nå det var tre er den akardister du holder er særlig spennende. Jeg tror vi at alle har stått noen tøytning for disse imiske feilene, så at i Sleipakapping tror jeg alt spennende. Til eisen kan eisen spennende hvor langt FC Høyvig kommer, men nå tar det første del, tar kommer å spille med 6-3 hver. Ja, vi hadde lukket talvene av her, vi tar den her, ja. FC Høyvig blir 6-3-2, og så det FC Sorøy etla Skala, vi skal spille mot Ebestreime, UIF imot B8-trush og Vuitsingur imot Apen.